Hav, merder, mennesker. Lakseoppdrett har vært en av de sterkest voksende sektorene i norsk moderne tid. Jeg jobber som analytiker, hvor oppgaven vår går ut på å hjelpe investoren til å fatte en beslutning om han skal investere i sjømatsektoren. Måten vi gjør dette på er at vi lager analyser av store selskapsrapporter, som vi prøver å koke ned til et enkelt sammendrag som gjør jobben lettere for investoren. En av konsekvensene ved vårt arbeid er at vi for eksempel kan hente inn penger til et lakseoppdrettsselskap som gjør det mulig for distriktene å kunne vokse. For å kunne lykkes som analytiker så må du først og fremst være glad til å jobbe med tall. Du må kunne håndtere stress og være villig til å jobbe lange dager. Jeg heter Aksel Jakobsen og jobber som analytiker for Arctic Securities.